Renéne ønsker rytterne velkommen på den tiende etappen. Dette starten på to beinharde uker I Tour de France. Årets første fjelletappe blir en skikkelig prøvelse. Movistar kjører inn I avslutningsbakken. Andre, tredje og sjette mann sammenlagt I fjor blir tidlig kjørt av. Det et vanvittig tempo foran der. Og så begynner også de virkelig storfiskene å slippe. Det fjorårsvinneren Nibali I kanontrøbbel. Og Rodriguez må også slippe. Oi, oi, oi. Det altså den ene kapteinen etter den andre. Contador slipper også. Movistar prøver å sette press på sammenlagtleder Chris Froome. Men Skylaget kontrollerer og kontre. Og så klinker han til, og nå det Quintana som må gjøre dette alene og lukke den luka. Nairo Quintana klarer aldri å nærme seg og må gi over minuttet til Froome. En suveren etappevinner I gul trøye. Og ikke nok med det, lagkammeraten hans Richie Porte kniper andreplassen foran Quintana. De ydmyker konkurrentene. Samtlige nære fortelling. Etter første fjelletappe leder Froome med 2.52 til nærmeste utfordrer.